Åh, oh, Gud! Oh, Jesus Christ! Er du... Hallo alle sammen! Nå skal jeg spille Five Nights at Freddy's 4. Jeg spiller alt av skrekkspill, jeg ser alt av skrekkfilmer, men jeg har aldri spilt Five Nights at Freddy's. Sånn, ingen av dem. Men nå skal jeg gjøre det. Hva starter man med? Newcomers kan egentlig bare starte med 4, for det er den første i storyen. Jeg kan ingenting om Five Nights at Freddy's. New game? Jeg må prøve å overleve 5 netter uten å dø. Five days until the party. Første natta, ok, da har vi en liten bamse i senga. Veldig mørkt her da, ser ingenting. Closed doors, hold shift. Ok, kult. Aha, ok, det skal vi klare. Press X to hide tips. Det vil jeg gjerne ikke gjøre. Ta det tilbake. Vi er en liten unge, vi er et barn. Da sjekker vi å skape. Åja, vi kryper, er vi så liten? Ok, da kan vi jo... Ok, der var det jo ingenting. Kryper vi tilbake hit da. Ok, vi sjekker venstre døra. Klokka er 1 på natta. Det var heller ingenting, kult. Da går vi ned, I guess, yes. Ok, hvorfor skal jeg gå og sjekke bjørnen min? Hallo bjørn. Ok. Ja, nei, vi må da bare overleve til klokka 6 på morgenen. Så har vi klart det, tror jeg. Ok. Klokka er 2, det kommer oss lenger. Ok, og sjekker vi bamsen, så er han noe. Hallo bamsefar. Nei, gå og legg deg, hvorfor er du våken? Så slipper hele spillet hvis vi bare sover. Klokka er 3, herre du. Jesus, jeg kunne gjort det her med handa bunnet bak ryggen. Fortsatt ikke. Det er lampe da. Vi liker det. Lampefar liker det. Jeg fortsetter nå bare å sjekke de døren. Nå blinker lommelykta mi. Nå hører jeg noe her. Ok, nå ble jeg skikkelig redd med en gang. Nei, null stress. Nå hørte jeg i hvert fall noe. Oi! Fy faen! My god! Jesus Christ! Ok, klokka var 4. Oh my... Ah! Mitt hjerte! Oh my god! Det skal jeg aldri gjøre igjen, by the way. Aldri hide tips. Never hide tips! Aldri gjem tips og hint. Pro gamer remove from ass. Lytt nøye. Hvis du hører pusting, så holder du døra igjen. Og hvis du ikke hører pusting, så bruker du lommelykta. Ah! Kunne hørt kjempegod informasjon i sted. Ok, 3. 3 på natta. Vi er halvveis, vi er halvveis. Ok. Ikke pusting. Ok, vi så en dude. Ok, og nå må vi sjekke her borte. Kom opp, please. Det er flikker av lommelykta. Er det dårlig? Er det bra? Det kan ikke være bra. Oi! Hva som skjer? Åh, god, jeg begynner å svette. Ok. Bra. Åh, Gud! Jesus Christ! Er du der? Please! Åh, jeg tror det er bamsen av vennen vår! Åh, du, åh! Skal vi prøve en gang til å prøve å klare natta? Eller er vi ferdige? Vi må klare en natt! Oh my god! Ok. Skjønt også! Ok, vi prøver en gang til. Din dritt! Ok, da vet vi at bamsen i senga er også en bad boy. Men her kan ikke jeg lukke døra. Ok, jeg skvatt av en
datalyd som ikke hadde noe med spill å gjøre. Jeg elsker seriespill, men det betyr ikke at jeg ikke blir redd. Jeg er pyse. Jeg har hørt et dunk, jeg har hørt et skritt. Ok, der klarte jeg det. Vi hørte pusting, og så lukket vi døra, og så gikk han bort. Takk Gud. Oh my god! Åh, jeg så deg, din drittsekk! Så sjekker senga. Ok, er det farlig? Oh my god! Er det bra? Sjekk senga. Åja, du må bare ly... Ok! Folkens! Herregud, bli klokka seks! Gud. Tør vi sjekke senga? Kom bort! Bort! Success. Yes! Jeg er så sykt stolt. Ok, vi ga oss ikke. Det var mye skummelere enn jeg trodde det skulle være. Jeg er søksvett, men jeg er skikkelig stolt av meg selv, for jeg klarte en natt. Jeg skjønner hvorfor dere spiller de spillene der. Dere har liksom en så tydelig sted, og jeg vil klare alle netten. Jeg har litt lyst til å klare neste. Jeg skal være så sykt. Få se på dem igjen. Er du her på? Jesus. Ok, tusen takk. Vi snakkes. Åh, god.